Våpen kan drepe mennesker, men de kan ikke drepe ord. Litteraturen oppstår jo ikke i et tomrom, den speiler tida si. Og det tydeligste eksempelet på det i norsk litteraturhistorie er 2. verdenskrig. I en krig så foregår kampen med alle slags våpen, og språket er et av dem. For eksempel sensur. Den som kontrollerer informasjon som befolkningen får, den har stor makt over folkets tanker. Et annet sterkt virkemiddel som brukes av okkupasjonsmakten i en krig, det er propaganda. Og ordet propaganda det defineres som usanne påstander, presentert som nøytral informasjon for å fremme én sak. Under 2. verdenskrig så førte for eksempel Hitler en sterk propaganda for nasjonalisme og antisemitisme. Men de som blir angrepet, de bruker jo også språket i sin motstandskamp. For eksempel dikt. Krig, det er kamp på liv og død, og derfor er også krigslyrikken klar og tydelig. Diktene har ofte en fast rytme og en rim for at vi skal huske dem bedre. Og diktene som blir skrevet i en krig, de skal styrke folks tro på seier. De skal holde motet oppe hos befolkningen, og du vil aldri være i tvil om hva som er budskapet i de mest kjente diktene fra 2. verdenskrig. Et av de mest kjente krigsdiktene de ble skrevet før 2. verdenskrig, i bekymringen over Hitlers framgang i Tyskland. Og vi snakker selvfølgelig om Nordahl Griegs «Til ungdommen» fra 1936. Her oppfordrer Grieg ungdommen til å kjempe imot krigen og for menneskeverdet. Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd, troen på livet vårt, menneskets sverd. Arnulf Øverland er en annen kjent forfatter fra denne tida. Han varslet om farene i Tyskland i diktet «Du må ikke sove». Øverland han oppfordrer oss til å gjøre noe før det er for sent. Vi må ikke sove og lukke øynene for det som skjer i Europa. For Europa brenner. Dette var et klart og tydelig varsko om hva som var i ferd med å skje i Tyskland. Under krigen var Inger Hagerup aktiv i motstandsarbeidet. Hun skrev kampdiktet «Austvågøy» etter at Hitler hadde hevnet den britisk-norske aksjonen i Lofoten i 1941. De tyske styrkene de brente hus og andre bygninger og sendte mange mennesker i fangeleir. De brente våre gårder, de drepte våre menn. La våre hjerter hamre det om og om igjen. Denne tydelige stilen det preger også diktene som blir gitt ut etter at krigen var slutt. Et av Haldis Moren Vesaas sine mest kjente dikt, det heter «Tungtidstale», og det blir gitt ut i 1945. Diktene de handler om samhold når Norge skulle bygges opp igjen etter krigen. Det heter ikke «eg» nå lenger. Heretter heter det «vi». Etter krigen så var det mange diktere som fikk vite sannheten om de var glad i. Og en av disse dikterne det var Gunvor Hofmo. Hennes kanskje mest kjente dikt heter «Det er ingen hverdag mere». Hofmo traff venninna og kjæresten Ruth Meier, som hadde flyktet til Norge. I 1942 så ble Meier deportert til en konsentrasjonsleir, og Hofmo traff henne aldri igjen. I 1946 debuterte Hofmo med samlinga «Jeg vil hjem til menneskene». Og det er i denne samlinga vi finner diktet «Det er ingen hverdag mere». Jens Bjørneboe er jo mest kjent for romanene sine, men han debuterte i 1951 med samlinga Dikt. I 1968 så kom han ut med samlinga Aske, vind og jord, sanger, viser og dikt. Og her så finner du diktet om byen Hiroshima og Chanson du Verdun. Chanson du Verdun det handler om 1. verdenskrig og hvor forferdelig det var for soldatene i skyttegravene. Visen om byen Hiroshima beskriver den deilige sommerdagen i august 1945, like før atombomba faller. Det moderne Norge vokser fram etter krigen, og litteraturen den forandrer seg også.